trommesolo. Når verden står i fare, og fienden truer, når de gode ser ut til å tape, ligger hele menneskehetens fremtid og fortid i hendene på en mann. Som dere vet, så reiste jeg av gårde for å finne min store ungdomskjærlighet. Ja, jeg har kort og godt satt meg fast i tiden. Hva? Det er poststempelet 1969. Jeg må ha hjelp. Til Paris! Victor har laget et tidsbadekar som gjør at man kan reise tilbake i tid. Tids? Hva for noe? Nå så har han dratt til 1969 for å stoppe bryllupet mellom moi og Claude Clichet. Wow! Wow! Et lite tips for reisen. Alt i historien skjer jo til samme tid, og hele tiden. Om og om igjen. Trivelig. Er det skumparty? Si hei til min lille og ganske tunge venn. Lavo! La oss dra til 1431! Er det sånn bark? Bare hold fast i meg! Hvor er Proktor? Doktor Proktors tidsbadekar. Paris! Ja. Ja, ja. Det er jo en sykt bra tax-free, da. På kino 16. oktober 1789. Nei, 2015.